Sånn, da gjør jeg opptak, og dette er altså et webinar, så vær vennlig å holde mikrofonene deres dempa hele tida mens jeg gjør en liten presentasjon først, så kan vi heller ta en runde med spørsmål og utdyping etterpå. Vi har satt av 2 timer til dette her, det er ikke sikkert vi bruker så lang tid, men vi har i hvert fall tida hvis det skulle være noe som er spesielt interessant og som dere vil ha noe dypere innsikt i. I tillegg så er det slik at vi har satt av en del ressurser til dette prosjektet, og det er mer igjen av det. Så hvis, la oss si, et kor eller et distriktsledd skulle ønske å ha noe spesiell opplæring i dette, så er det mulig uten å betale noe for den arbeidstida som jeg bruker. Nå kommer jeg til å dele en presentasjon på skjermen din. Som vi kommer til å som jeg også kommer til å sende dere umiddelbart etterpå, så du slipper å ta notater eller ta bilde av det som vises på skjermen nå. Der er vi. Altså dette prosjektet, Swan Singing with Additional Needs, er et prosjekt som løper fram til 2026, hvor Norsk Sangeforum er koordinator for en del prosjekter rundt omkring i Europa, som alle tar sikte på å legge forholdene bedre til rette for sangere som har spesielle behov. Her står det på engelsk, men det er det vi må bruke for å levere til Den europeiske unionen. Vi har lova å bruke engelsk språk i det vi leverer. Så det dreier seg altså om å legge til rette for folk som har funksjonshemminger eller fysiske eller mentale helseproblemer. Og vi skal da samle inn sånn best practice, som det heter, altså gode eksempler på hvordan ting kan gjøres. Vi gir da transnasjonale eller internasjonale muligheter for folk som steller med korsang, gjennom en del konferanser rundt omkring. Og sprer informasjon om dette internasjonalt. Og her ser dere også noen av de tingene som prosjektet involverer. Norsk Sangeforum er koordinator av det hele. Og så har vi da partnere Kanker in Belt i Nederland, Sing Ireland i Irland, European Choral Association, som er en europeisk kororganisasjon som holder til i Tyskland, Feniarca er en kororganisasjon i Italia, og så har vi også Coro Cultural Energy i Tyrkia som bidrar til dette. Dere kan finne ut mer hvis dere går inn på swanproject.eu. Der vil ting bli lagt ut løpende gjennom prosjektet. Så er det da vår del av prosjektet, i tillegg til at vi koordinerer det hele, og dermed også fordeler penger til partnere osv., så gjør vi et eget prosjekt som dreier seg om å tilpasse noter til sangere som har synsproblemer. Og det kan jo være at folk er blinde, at de ikke kan se noe som helst, eller at de kan se noe, men trenger tilpasning av notemateriell. Slik at det blir lettere for sangerne å lese notene, rett og slett. Og da ønsker vi da å kunne tilpasse notebildet til den enkelte sluttbruker, altså den enkelte sanger. Det kan være mange, mange årsaker til at sangere har synsproblemer. Selvfølgelig så er det rene øyesykdommer. Det kan også være muskulære ting.
Det rett og slett er muskelkontrollen som er dårlig, eller at det er andre lidelser som medfører trøbbel med å lese noter. Eksempelvis folk i autismespekteret sliter ofte med å lese vanlige noter. Og da kan vi da forhåpentlig hjelpe dem. Her er en nettadresse som leder rett til informasjon og materiell i vårt prosjekt. Som sagt så får du denne presentasjonsgrafikken, altså de tingene du ser på skjermen nå i den første presentasjonen, det får du tilsendt seinere i kveld, så det er ikke nødvendig å sånn skrive ned den adressen nå. Her er et typisk notebilde som dere sikkert kan kjenne igjen, altså kornoter notert på denne måten. Og det kan være vanskelig, selv for meg som ser rimelig bra, å orientere meg i dette her. Det er mange årsaker til det. Hvis jeg synger bass, så står både bass- og tenorstemmen notert på samme staven. Så det er altså en mengde noter der som ikke jeg skal synge. Slik som det er notert her også, så er teksten notert over de notene jeg skal synge, sånn at det er en god avstand mellom faktisk notebildet jeg skal følge, og teksten jeg skal synge. Så dette kan være vanskelig nok for meg som ser brukbart, men det er også selvfølgelig mange som har synsproblemer, som sliter mye mer med dette her enn det jeg gjør. Så et eksempel på hvordan det kan bli mer leselig for meg og for folk som sliter med synet sitt, er å gjøre det på denne måten, hvor vi separerer notasjonen slik at hvert stemmefag, hver stemmegruppe har sin egen stav. Her står jo bassnotasjonen på en separat stav. Altså, en stav er det settet med fem notelinjer, ikke sant? Så her har vi da splittet det opp, sånn at i stedet for at tenor og bass står notert på samme stav, så er her bassstemmen alene. Det er mye lettere for meg å lese. Det er også noen andre endringer som jeg har gjort i notebildet her. Blant annet så er det den skrifttypen som teksten er skrevet i, er endret til en skrifttype som kan være lettere å lese for folk som ser dårlig. Og teksten står under de notene jeg skal synge. Så det er også mindre avstand mellom noter og tekst i den grafiske presentasjonen av det som skal synges. Dette er, jeg tok og klippte ut fra FNs menneskerettighetskonvensjon. Der står det blant annet om folk med funksjonshemminger at i et avsnitt som heter å delta i kulturlivet, fritid og idrett blant annet, at States parties recognize the right of persons with disabilities to take part on an equal basis with others in cultural life and shall take all appropriate measures to ensure that persons with disabilities enjoys access to cultural materials in accessible formats. Dette er også noe som FNs medlemsland ønsker og har signert denne konvensjonen. Og det betyr at land, for eksempel Norge, anerkjenner retten til at personer med funksjonshemminger skal få lov å delta på lik linje med andre i kulturlivet, og de skal ta alle passende grep for å sikre at personer med funksjonshemminger har tilgang til kulturelt materiale i
tilgjengelige formater. Det betyr jo blant annet at folk som ser dårlig, skal ha tilgang på notert musikk som de skal kunne lese på samme måte som alle andre. På lik linje, altså. Så det betyr jo at dette prosjektet da er på en måte i tråd med menneskerettighetene. Så når det gjelder noter for svaksynte og blinde, setter jeg i parentes her, har Norsk Sangerforum drevet med dette i mange år. Med støtte fra Musikkens Studieforbund så har vi hatt arbeidstidsressurser for å jobbe med det her nasjonalt. Og så kom da dette Swan-prosjektet, som er et internasjonalt som vi koordinerer, som er delfinansiert av Den europeiske unionen. Og når jeg sier delfinansiert, så betyr det at det aller meste av finansieringa kommer fra EU gjennom det programmet som heter Creative Europe, Kreativt Europa. Så vi har laga en e-bok, altså en digital bok, som ikke foreligger i trykt form, men den ligger på nettet, slik at det er lett å lese den. Du kan også laste den ned i forskjellige formater. Du kan oversette den. Siden dette leveres til Den europeiske union, så har vi måttet lage den også i den foreligger i engelsk tekst, men det er veldig greit å oversette den, f.eks. ved å bruke forskjellige former for kunstig intelligens. Hvis noen av dere skulle ønske å gjøre det og sliter med det, så ta kontakt med meg, så skal jeg guide dere gjennom det. I den e-boka så kan du blant annet få innsyn i og hjelp til å generere noter i punktskrift, altså sånn at det går an å lese det med fingrene. Og der finner du også oppskrifter på hvordan du kan gjøre spesielle tilpasninger da for sluttbrukerne. Altså med sluttbrukere så mener jeg den enkelte sanger. Graden av syn hos den enkelte sanger kan jo da variere, så om noe passer bra for én sanger, så er det ikke sikkert at det passer bra for en annen. Vi har laga et skript, altså et lite sånt dataprogram, som kan brukes for å lage et sånt noe en kan jobbe videre med. Og tilpasse til enkeltbrukere. Og alt gjør vi med åpen kildekode. Åpen kildekode, det vil si at du kan endre på det som du vil, uten å spørre oss eller noen andre om lov. Det gjelder også den programvaren vi bruker for å digitalisere notebilder. Den programvaren vi bruker til å digitalisere notene, altså til å lage digitale utgaver av sanger som sangerne synger, det er med en programvare som du kan laste ned gratis fra den URL-en du ser her, musecore.org. Og det er programvare som kan kjøres på Windows-maskiner, på Apple sine maskiner, altså Mac OS, eller Linux-plattformer, hvis du foretrekker å kjøre et sånt operativsystem på datamaskinen din. Det programmet kan produsere noter i punktskrift direkte, så det er veldig enkelt å lage punktskriftnoter. Men du kan også tilpasse notebildet, altså hvis vi har et grafisk notebilde, et
til enkeltbrukere. Og det kan du da få oppskriften på hvordan en gjør det i den e-boka som vi har laga. Det finnes også en annen adresse, musecore.com, som er et bibliotek av noter som er fritt tilgjengelig, som kan lastes ned derfra i digitalt format. Og Norsk Sangforum publiserer noter til musikk som er falt i det fri. Så hvis du vil ha mer informasjon og hjelp, så er det bare å ta kontakt med Norsk Sangeforum på den adressen du ser her. Eller, og følg gjerne med på swanproject.eu, som er det nettstedet hvor alle disse ulike delprosjektene i Swan poster data etter hvert som tida går. Nå tenkte jeg kunne vise dere litt av hvordan en kan lage punktskriftnoter eller tilpasse notebildet til en sanger som ser dårlig. Da skal jeg dele en annen skjerm med dere. Sånn. Det du ser nå er en sang som er skrevet av komponisten Christian Haslerud. Og slik ser et notebilde ut, slik Norsk Sangeforum har publisert det til gratis bruk. Altså, dette er musikk som er falt i det fri, som ikke er beskytta av loven om opphavsrett til åndsverk lenger. Hvis jeg nå skal synge altstemmen her, så kan det være at det går an å gjøre det enklere for meg å lese de notene. Det er jo relativt lesbart ved at teksten står under notene jeg skal synge. Alt av dynamikktegn, crescendi og decrescendi, sånne hårnåler, er plassert over notene, mens teksten står under notene. Slike ting gjør at det er relativt lesbart som det er. Men vi kan gjøre ting med det som gjør det enda enklere. For eksempel så er det en del sangere som vil finne det mye enklere hvis en ikke leser alle de enkeltstemmene i ett bilde. Så vi kan ta og skjule sopranstemmen. Eksempelvis å gjøre det samme med tenorstemmen og bassstemmen, så får vi altstemmen alene. En god del sangere vil finne det enklere å orientere seg i enn hvis en ser alle stemmene sammen. Det er selvfølgelig enkelte tilfeller hvor det er mange forskjellige innsatser i de forskjellige stemmefaga, hvor det kan være greit å Og se de innsatsene slik at en kan følge med på hvor de andre stemmene befinner seg i satsen. Men dette er en veldig enkel sats hvor alle stemmene synger samtidig, rett og slett. Så da er det relativt greit å håndtere ved å bare se sin egen stemme. Nå tenker jeg skulle vise dere, altså jeg sa at vi har laga noen sånne små skript som kan forandre den grafiske presentasjonen av notebildet og gjøre den mer lettleselig. Og slike skript kan en da lage til hver enkelt sanger. Og når en først har laga det, så er det enkelt og greit. Da kan vi ved et par klikk forandre notebildet tilpassa det den aktuelle sangeren da syns er ålreit. Så jeg har laga et sånt lite skript som kan være utgangspunkt, da. Og nå skal jeg ta og applisere det på det notebildet du ser på skjermen nå, og se hvordan det blir seende ut når den grafiske presentasjonen er endra. Her har vi det, og da bare klikker jeg og åpner
det skriptet, så blir det seende sånn ut. Dette kan være greiere å lese for mange svaksynte sangere. Selvfølgelig så er det nå slik at notene er blitt større, teksten er blitt større, det er endra på skrifttypen i teksten. Nå er det relativt sånn sammenklemt enkelte steder. Altså det kan være vanskelig å skille de enkelte stavelsene fra hverandre, men vi kan relativt enkelt også gjøre endringer for å skaffe bedre plass mellom dette her, ved å sette for eksempel at det bare skal vises to takter på hver stav. Det kan hjelpe. Nå blir også teksten lettere å holde rede på. Dette går an å trykke ut på papir, selvfølgelig. Veldig mange sangere bruker jo nettbrett til å lese notene sine, altså at de har det på en iPad eller et Android-brett eller en eller annen form for nettbrett da, som viser dette på en skjerm. Og det går selvfølgelig an å lage forskjellige grafikkutgaver av dette her, enten i sånne standard datagrafikkformater eller som PDF eller hva en vil. Det kan man eksportere det til. I tillegg til at skrifttypen er endra og at notene er blitt større, så er det også ting som ikke kanskje er så enkelt å se ved første øyeblikk. Eksempelvis så kan vi jo se på den første nota. Det er en punktert note. Og det punktet som står etter notehodet, er forholdsvis mye større her enn det ville vært hvis vi bare økte størrelsen på notebildet. Så vi kunne også ha gjort det slik at det var større avstand mellom notehodet og punkteringa. Og vi kunne gjøre andre ting med egentlig de aller fleste små ting i dette grafiske notebildet. En annen ting jeg har gjort her, er å gjøre hjelpelinjene, som du kan se, altså den første takta inneholder jo hjelpelinjer hele veien, og de hjelpelinjene er også sånn forholdsvis tjukkere enn de ville vært hvis vi bare blåste opp størrelsen på notene. Så kan vi også gjøre det, og det her er bare et sånt utgangspunkt. Det vil ofte være naturlig å gjøre andre justeringer tilpassa den enkelte sanger. Men når hun har gjort de tilpasningene og funnet en stil som den enkelte sanger kan bruke, så er det greit å bare lagre det som et lite skript, og så applisere det på andre noter. Slik at det blir tilsvarende når det gjelder størrelse, tjukkelse og plassering av objekter osv. Dere ser også på skjermen nå et punktskriftutgave av denne altstemmen. Som dere ser i den nedre delen av skjermbildet. Det er rett og slett disse notene i punktskrift som da også kan sendes til en leselist, for eksempel, som er et sånt verktøy som blinde musikere og sangere kan bruke for å lese ja, tekst og noter og egentlig hva som helst som vises på datamaskinens skjerm. Det fins også enkel programvare som du kan bruke på en
koble til en mobiltelefon eller et nettbrett og sende da det til en leselist. Det går selvfølgelig også fint an å trykke ut, altså sende til en punktskriftskriver, men da er en avhengig av at en har tilgang på en punktskriftskriver. Det er veldig kostbart utstyr som få privatpersoner har tilgang til, men en kan få hjelp av noen biblioteker har det. Norges Blindeforbund har selvfølgelig slike ting som en kan da få skrevet ut notene på. Da blir det jo skrevet på et papir med opphøyde punkter. Tenkte jeg også kunne vise dere som kjappest at vi kan eksportere disse notene som PDF, forskjellige grafikkformater. Og vi kan eksportere det som punktskrift. Og det er et sånt standard format som mye programvare kan lese, altså dette punktskriftformatet, og som også mobiltelefoner og nettbrett kan lese, da, hvis de får en sånn punktskriftfil, så kan de lese det og eventuelt da sende det til en leselist. Vi har også tilgang på programvare som faktisk kan lese digital notasjon og omdanne det til tale, slik at du kan få fortalt av datamaskinen hva som eller nettbrettet, mobiltelefonen, hva som står i notasjonen. At få det lest opp. Det er jo ganske tungvint da, hvis en skal synge Prima Vista f.eks., så nytter jo ikke det. Men det er mulig for innstudering hjemme. Så det var egentlig en kjapp gjennomgang. Og nå tenkte jeg at nå har vi jo god tid. Hvis dere har spørsmål, har dere kommentarer, er det noe dere vil få forklart igjen eller få forklart dypere, vil dere at vi skal ta en titt på den e-boka f.eks. Så nå er det bare å slå på mikrofonen sin hvis du vil, og hive deg frampå. Er det bare å hive seg på? Her er det bare å hive seg på. For det første så må jeg si bare, hvis jeg høres jeg godt, Ja da. så bra. Du, Kjetil, først og fremst så er jeg skikkelig stolt av det arbeidet som dere i Norsk Sangforum gjør på det området her. Ja, takk for det. Og jeg tenker at det er veldig aktuelt. Jeg var hos øyenlege eller synskontroll på mandag som var, Ja. og heldigvis så er det bare brillene mine som er dårlige nå. Men jeg får nye, så har jeg 100% skarpsyn. Men sånn er det ikke med bare svaksynte og blinde i Norge. Men det er også veldig mange mennesker som blir eldre, som får et dårlig syn. Så jeg tror at akkurat det å kunne separere ut enkeltstemmer, som du har demonstrert for oss så flott nå, er veldig, veldig aktuelt for mange flere enn oss som er til stede nå i dag. Altså bare Ja da. sette inn bare tenorstemmen eller bare basstemmen, og så slipper man å ha 9 sider med korstemmer. Kanskje klarer seg med 2,5 eller 2 sider. Og de fleste leser jo heller ikke notebildet med å ja, her skal jeg inn på en ters i en S-dur-akkord. Det er jo ikke sånn det er for de fleste sangere. Så jeg syns at det her er kjempeflott, og jeg tror det er veldig brukbart for meg som leder i en vokalgruppe. Så sånn er det. Og vil jeg bare si det, da. Og jeg ønsker deg lykke til videre med arbeidet som Norsk Klageforum gjør på det området her, Tusen da. takk. Og så vil jeg gjerne hatt en videre undervisning i hvordan man på en måte da splitter staver.
og hvordan man velger font osv. For det har jeg prøvd på i egen vokalgruppe og ikke fått til. Men det er kanskje ikke et tema for denne greia her, da. Nei, det vil jo altså hvis du sjekker den e-boka, så står jo alt dette beskrevet der. Men det er også sånn at vi holder jo mye kurs, altså både nettkurs og kurs hvor vi er fysisk til stede sammen med deltakere i dette her. Og det er, som jeg sa innledningsvis, så har vi mer tidsressurser igjen. Så hvis det skulle være sånn at dere er en gruppe med kor, eller om dere er en regional kororganisasjon som skulle ønske dette her, så er det bare å si fra, så kan jeg komme og eller gjøre det på nettet, eller hva dere vil. Ok, er det bare å hive seg på i samtalen der Ja, nå, eller? hiv i vei. Østfold Sangerforum er jo en aktiv region av Norsk Sangerforum, og nå har vi på en måte ideer om på en måte å starte et kor knytta til Fredrikstad Internasjonal Skole. Ja. Men så plutselig så slo det meg nå at vi har jo venner som er blinde. Så det her åpner jo muligheten for å starte et blindekor, faktisk. Eller få folk inn i vanlige kor. Absolutt. Jeg var det første sånt kurset jeg holdt i forbindelse med dette prosjektet. Det var i Albania for et par uker siden, hvor det var kor fra Hellas, Frankrike og Albania samla. Og dette var kor da med både blinde og seende og svært svaksynte sangere. For det er jo andre prosjekter som tikker og går rundt omkring, hvor en har slike synsinkluderende kor. Og det var veldig givende å få snakke med de sangerne, og også dirigentene. Det var også blinde dirigenter til stede, for å finne ut hva utfordringene deres var, og se om det er noe vi kan gjøre da i tida framover for å gjøre jobben enklere, både utøvende og direksjonsmessig, liksom. Jeg bare tenker på, jeg bare hiver meg på, for det gjør jeg alltid, det veit du, Kjetil. Men jeg har jo stått i kor med ryggen mot de andre, så har vi stått i sirkel Ja. med ryggen mot de andre sangerne. Og så har vi telt til fire, og så har vi sunget korsatsen uten dirigent. Det går jo. Vi er blinde, er vi blinde? Ja da, det er det. Det er også andre teknikker som brukes. I noen blinde kor jeg har vært borti, så dirigerer dirigenten med lufttrykket sitt. Altså takterer med lufttrykk over sangerne, som da kjenner pulsen på den Jøss. måten. Det er Yes. Wow. veldig stilig når en skal gjøre Ritardando, for eksempel. Ikke sant? Men en finner løsninger. Ja, er det noen andre av dere som har noen kommentarer eller noe dere vil kikke litt nærmere på? Jeg bare hiver meg. Ja, unnskyld. Ja. Ja, jeg fant ikke noen å rekke opp hånda. Jeg måtte gå ut og inn litt, men det jeg lurer på er Da tar jeg bare det koret jeg synger i sjøl, da. Vi synger jo ikke noe som er lagt ut der fritt i MuseScore, så vi kan Nei. endre noter. Men hvordan er det programmer som vi kan skanne Ja, hvordan vi får Ja. vi det med alle notene vi har, da? Jo da, det er i den MuseScore Studio, som er den programvaren som vi bruker til å digitalisere det, så går det altså an å få oversatt f.eks. en PDF-fil til Ja. det som heter XML, og så importere det i MuseScore. Det kan gjøres uten at det
koster noe, liksom. Du trenger ikke å kjøpe noe ekstra programvare til det. Nei, for det er jo ikke alle som kan, jeg tror ingen i mitt kor bruker MuseScore, liksom. Du må Nei. jo være ganske god på det da, hvis du skal liksom skrive inn nota, for det går jo også. Men hvis du Ja, det skal... er jo sånn en vanligvis gjør det. Men hvis altså de fleste av sånne notasjonsprogrammer, de kan nå altså eksportere i et format som andre notasjonsprogrammer kan lese. Så hvis folk bruker Sibelius eller Finale eller Dorico eller noe sånt, så går det stort sett an å laste det inn i et program som kan generere punktskrift og så videre. Hvis man bare skal ha en stemme også, så er det jo enklere da, å bruke Ja da, det er MuseScore. klart. Hvis det er bare én stemme en skal skrive inn, så er det gjort ganske radig, altså. Og uansett én stemme, eller svaksynt, eller blind, eller sånn, så er det, tror jeg, mange i koret mitt syns det hadde vært fint med bare å se én notelinje. Ja, nettopp. Fordi at de bruker jo sånn derre farge på, Ja, liksom, ikke sant. ta på stemmen sin, og de kan Ja. såpass lette, så de tror ikke de ser så veldig mye på hva de andre stemmene skal gjøre. Så uansett hadde det vært et fint hjelpemiddel, kanskje, hvis man vil ha det. Ja, og det må en jo da snakke med den enkelte sanger. Hva syns du, liksom? Ville det vært hjelp for deg også å se bare tenorstemmen alene i denne sangen? Og jeg har jo synget ting sjøl i kor som har vært jeg har måttet dra fram sånn fargepenne, liksom, for ting som er skrevet for 16 stemmer, og jeg skal synge tredje tenor, så det blir jo veldig mye blading og mye flytting av blikket. Ja, vi snakker jo veldig mye om universelle løsninger i vår tid, Kjetil. At alle skal ha tilgang, liksom. Og at aktivitetene, blant annet når vi søker på voksenopplæringsmidler, så skal aktivitetene være åpne for alle. Det er liksom kriteriet for å søke for å få voksenopplæringsmidler. Og dette er jo på en måte bare en hjelp til at det kan være åpne. Altså, jeg skjønner jo det hvis du er damekor, eller hvis du er en kvartett, så kan du liksom ikke ta inn fem. Så det er jo visse begrensninger, men det skal jo være mulig for mange. Så dette er jo et kjempemessig hjelpemiddel for en universell løsning for mange, da. Ja da. Og når du bruker det uttrykket universelle løsninger, så er det jo det er jo bare å bli vant til å tenke den veien, at hvis en skal synge en konsert, at det går an å komme seg inn i konsertlokalet eller på konsertpodiet med en rullestol, for eksempel. Det er trygt og greit å være i øvingslokalet. Det er jo, altså, folk har jo øvingslokaler i de merkeligste steder, og det er ikke alt som er like egnet, verken sånn akustisk sett eller tilgjengelighetsmessig. Men hvis vi har det liksom i tankene, da, så venner vi oss til å legge merke til sånne ting som nivåforskjeller og så videre. Ja. Gi Ja, deg og så rampa. kan jeg tenke meg det at det er kanskje mange som er blinde eller svaksynte, som ikke tror at de kan begynne i et kor. Ja, det Du går er litt ut med det, da. Ja da, det er mulig, det, altså. Nå, etter at jeg har jobba med dette noen år, så har jeg møtt uhørvelig mye blinde og sangere med elendig syn, i varierende grad. Så det er mange som allerede synger i kor, eller som allerede spiller i orkester og ikke kan se. Så tanken er jo at en skal gjøre ting så lettvint som mulig for alle dem. Jeg lurer på, kan jeg få lov å ta meg tid til å vise dere litt grann av den der e-boka, hvordan det funker? Hvis vi kan komme tilbake med spørsmål Ja da, etterpå, ja da. så ja.
Ja. Skal vi se, da bare deler jeg. Det er altså et nettsted som ligger hos Norsk Sangerforum, dette her. Og der igjen så må vi bruke engelsk, da, siden dette publiseres internasjonalt. Og for at vi skulle få penga, så måtte vi love dette her. Men her finner dere altså de fire delene av e-boka, som er da er lasta opp i et sånt Google Docs-format. Det betyr at vi kan oppdatere det hele tida. Dette her ble sist oppdatert 17.07.2024, men vil bli oppdatert hele tida, da. Og her er det snakk om hvordan en kan gjøre digitale noter så fleksible som mulig. Vi kan jo gå tilbake hit og se på. Her er den delen av e-boka som dreier seg om å endre på det grafiske utseendet til noter med dette MuseScore Studio. Og her, det er den største delen av e-boka. Den må vi også levere i engelsk språk, men ved at den er laga som et sett med nettsider, så går det greit å oversette det, f.eks. ved bruk av kunstig intelligens for det, eller rett og slett, ja, bruke. Vi kan jo gå til norsk her og så se hvordan det blir seende ut, da. Ja, ikke sant. Så oversetter vi altså i dokumentet, og kan egentlig gjøre det over hele veien. Hvis en har et kapittel her som en ønsker å få oversatt, så er det gjort på et øyeblikk, altså i våre dager. Og så har vi da, her kan du laste ned det skriptet som jeg viste dere for å endre på utseendet til notene til den Haslerud-sangen, som kan brukes da som et utgangspunkt. Der finner en, og som sagt, en peker til det nettstedet ligger i det dokumentet som jeg kommer til å sende dere. Jeg lurer på om jeg kan poste det i chatten her, men jeg lurer på om det er greit at jeg sender dere det med e-post isteden, når vi har gitt oss for dagen. Så får dere det seinere i kveld. Jeppings, du hadde flere ting du ville spørre om, Peter? Ja, jeg tenker vi er stadig på jakt i Østfold Sangerforum etter kurs og ting som vi kan liksom da befordre til våre medlemmer. Og jeg er veldig glad for at Kari og Mona og Oddvar er til stede, og Kjell også. Men vi kunne vært mange flere her. Og det kunne vi, og jeg tenker at vi vil gjerne bidra til i Østfold at det her når flere. Jeg tror at det kan nå flere hvis jeg får snakka med mine 38 kor- og vokalgrupper, og får deg nedover Ja da. Nei, til men et treff på St. Croix-huset en kveld, liksom, med en time eller to. Ja da. Hvordan gjør vi det rent konkret, liksom? Ja, og som sagt, det gjør jeg gjerne, altså. Og det er mange flere som hadde lyst til å være til stede i dag, men det er mye korøvelser rundt omkring på kveldstid. Så jeg har lova å sende opptak av dette da til en del mennesker som gjerne skulle vært her også. Men sånn vil det være uansett hvilken kveld en finner på å gjøre et eller annet. Så er det mange som er på korøvelser eller synger konserter for den del. Så det er bare for oss da, og i Østfold Sangerforum, å ta kontakt med deg
for å absolutt. lage en kurskveld. Og det gjelder for dere andre også, Mona, Oddvar, Kjell. Hvis dere måtte ha et kor hvor det skulle være interessant, dette her, så bare si ifra, altså, så kan vi gjøre noe enten på nettet, eller at jeg kan komme til der du holder til. Og som sagt, så har vi også arbeidstidsressurser igjen i dette prosjektet, sånn at det skal ikke koste noe, liksom. Ja. Hiv meg rundt mens du tenker. Jeg Hiv i vei. må bare rose Kjetil og de som står bak dette. Det er jo kjempeflott tilbud. Og fordi det ikke er så kjent for våre medlemmer foreløpig, da, så er det få som deltar her. Men er det mange som henvender seg til dere sentralt, Kjetil? For de ønsker å starte med noen synshemmede i koret, eller er det enkelte synshemmede selv som henvender seg for å få hjelp? Det har vært en del synshemmede sjøl som har henvendt seg. Men ellers så får vi da flere, altså mer henvendelser utaskjærs fra enn fra Norge. Det er nok en del av, jeg tror alle medlemskorene i Norsk Sangerforum kjenner til prosjektet. Men det er jo mange andre kor i Norge også. Mange andre kororganisasjoner som det vi stort sett har fått, har vært henvendelser direkte fra sluttbruker. Altså og i utviklinga av dette her, så har vi også laga sånne små skript da for enkeltsangere og testa det ut, ikke sant. Hvordan ser dette ut? Syns du det er bedre hvis teksten står her enn der? Eller hvor bør dynamikktegn og fermater stå? Og ta tid til å sjekke ut det. Og så laga et sånt skript da for den aktuelle sluttbrukeren. Kjempebra. Du, vi har jo i Østfold fått i gang et samarbeid mellom alle, jeg vil si, unntatt FONOKO, da, alle kororganisasjonene. Det er oss, og det er Norges Korforbund Østfold, det er Norsk Sangerforum Østfold, det er Unge Kor, Ung Kirkesang osv. Med årlige møter, og nå har vi også søkt om midler til å lage en dagskonferanse Ja, kjempefint gjennom det. koralliansen. Og så er det sånn at vi også lover hverandre da, at vi opplyser om ting som alle kan være med på. Så at Norges Korforbund har en sånn korvake som vi har sagt til våre kor at det har de, så det kan dere melde dere på. Men dette er jo noe vi kunne også gått ut til alle korene, alle 38. Vi er det største Korforbundet i Østfold Ja. nå, Kjetil. Skryte, skryte. Vi har 38 kor og over 1000 medlemmer, så det er veldig veldig morsomt. Men da kan vi jo Ja. gå ut med også og si til Absolutt. alle, bare kom til oss, så lager vi et kurs for det for alle. Det kan vi gjøre da. Nesten Jeg tror jeg kostnadsfritt går. òg, da. Ja da, det er jo et, Hvis jeg får litt mat, så er jeg fornøyd, jeg. Så. Men arbeidstida, den ligger inne i prosjektet, så det er plenty med tid igjen. Kult. Jepp. Så bra. Da tror jeg er tom for Du er spørsmål tom for nå. spørsmål? Ja. Nå har jeg fått liksom Så bra. skikkelig møteplager. Nei, men det er fint å spørre, altså. For nå kommer jeg altså, når vi forlater hverandre nå, så sender jeg dere den presentasjonen som jeg har vist. Og så kommer jeg til å Dette opptaket må jeg sende til Creative Europe, til EU. Og jeg kommer også til å laste det opp på en sånn Altså, ikke offentlig, da, men legger det på YouTube og sender dere en peker til det hvis dere vil se det igjen. Og del det da gjerne med andre sangere dere kjenner, og hvis dere kommer over noen som trenger det. Fine greier! Jeg har et spørsmål til, Ja, klin til!
Ja, jeg oppfatta ikke helt det der. Hvis du er blind, må du ikke ha fått skrevet ut noter i sånn punktskrift da? Ja, altså de fleste Lære annen måte som blinde sangere jeg kjenner, de bruker jo punktskrift. Enten med en såkalt leselist, som er sånn mekanisk apparat som erstatter på en måte skjermen på en datamaskin. Da, istedenfor at den viser ting på skjermen, så viser den ting som ved masse sånne punkter som spretter opp og ned, så du kan lese dem med fingrene. Men det går også an å trykke punktskrift på papir. Men da trenger en veldig sånn spesiell form for skriver som koster skjorta, Ja, altså. det skjønte jeg, men jeg skjønte ikke det andre. Det at de ikke brukte punktskriften da, i den fysiske nota, liksom. Jeg skjønte ikke helt det, hvordan de kan Nei, gjøre med men den jeg vet ikke om jeg bøken. skjønte spørsmålet ditt. Altså, la oss si at du ikke kan se, og så vil du lese nrk.no. Ja. Ja, da trenger jo det å bli oversatt til enten at en datamaskin da leser opp det som står der, eller at du kan lese det med det blir oversatt til punktskrift, så du kan lese det med fingrene. Ja. Og da, hvis det skal oversettes til punktskrift sånn direkte da, fra datamaskinen din, så er det vanlig å bruke en sånn, det som kalles for en leselist. Det er altså en liten sånn boks hvor det sitter masse punkter som kan sprette opp og Sånn, ramle ned ja. igjen. Ja, jeg Så, ja. skjønte ikke helt det. Ja, Nei. da skjønner jeg det. Ja. Men noteskrift der, i tillegg. Ja, det er eget form for braille, som det heter. Altså som et punktskriftalfabet som tar seg av musikknoter. Ok. Jepp. Nei, men gode greier, gutter og jenter. Tusen takk for at dere ville bruke litt kveld på dette her. Og så sender jeg dere noe nå i løpet av en 20 minutters tid eller noe sånt nå. Så får dere der presentasjonsgrafikken, og så etter hvert også en peker til opptaket. Det er ikke sikkert jeg får gjort det i kveld, for jeg begynner å bli sulten, så jeg har lyst til å dra hjem og spise litt. Og det tar litt tid å omdanne det til en videofil som kan leses. Men da kommer det i morgen eller noe sånt. Men God greier! blir vi oversatt til engelsk, eller? Nei, ikke det. Neste måned så skal det være sånt internasjonalt tilsvarende webinar, da. God greier! Ha en Ha det godt, riktig god kveld, alle da. sammen. Ha det! Ha Ha det det! bra.